Jeg tror jeg var deprimert i går fordi jeg hadde spist jentemat. Jeg hadde spist linser. Jeg mener det. Fordi dette har jeg merket meg, men jeg hadde aldri tenkt over at dette kan være reelt. Men nå som jeg fikk den tilsendt, så slo det meg altså at du vet når du blir sånn får en kort lunte og blir sint på folk du egentlig er glad i og snapper fort og sånn. Sånn blir jeg av havregrøt. Det er sant. Så jeg sluttet å spise havregrøt. Ja.